Da han synker. Hvorfor det? 1, 2. 1, 2. Hvorfor? Hæ? Hva tenker du da? Oh, jeg har ikke opptaket. Hei, alle sammen, velkommen tilbake. Spillkontoret. Spillkontoret. Man, do I feel smart. Som du hører, sier Model Professionals, da er det greiene her. Jeg har ikke Red Bull min i dag, da. Vi er tilbake på GTA, gutter og jenter. Yes, GTA har fått litt nytt innhold, og blant annet Hunting Pack. Men da ble laget det sånn setter da. Da det er Chris, meg, Linn, og så Kim, den fjerde mannen, den måtte være. Vi har med oss to gjester i dag. Vi har med oss Andreas, You Try Me, og Bjarne Pastoranger også. De er ikke med på lyd, men de er med for å lage kaos. Så det er Andy som skal flykte for livet, og Dan som skal prøve å passe på han mot alle oss. Du er så sykt trøbbel da. crazy folk. Da. Det gikk at menneske. Lykke til. La oss være så greia, så sier jeg det var slått til. Oi, sorry. Det? Ja, så la det gå inn. Hvem sa du som kjørte denne her? Traktoren? Ikke traktoren, men denne i spil. Det er Andreas. Andreas. Jeg ser et kjempeproblem med oppsettet mitt, Kristoffer. Det er at jeg ser ikke kartet, sånn som Mac-en min står. Så jeg har akkurat kommet ut på gamingplassen, jeg. Ok. Alright, jeg har... Keep the speed, man. Jeg har de i... Dan Sander Bullock. Jeg... Oi, shit, rumpe... Sandra. Rumpe på bilen min slipper jeg til. Ja, ok. Dan tar faktisk ikke opp video i dag, så det betyr at... NEI! Dette her, ja, så er det bare... Åh, du skulle sette den vrien jeg tok. Åss, angrepere. Åh, kom igjen! Kom igjen, da! Feite taco-trykk. Hvordan får jeg meg enda raskere? Hvorfor er du raskere enn meg? Du krasjte vel sikkert, tenker jeg. Screw you and your speedness. Nei! Jeg er rei, Chris. Da. Nei! Hit maneuver! Du må jo kåle at du kommer, da. Kåle! Jeg synes det var det! Åh, pit maneuver, it worked! It worked! My pit maneuver worked! I'm the best police officer ever! No! Oi, hvor fast! Ja! Jeg stod i veien for meg. Åh, for pit maneuver, da. Hæ? Jeg hadde glemt å si var, hvis vi klarer å stå på taco-trucken lenge nok, så sprenger han. Ja, den har en bom-bom-bord, og kan ikke komme under en viss kilometer i time. Yeah! Det var kjekt, da. Det var veldig gøy. Det var gøy. Ja, jeg går. Den er katten din, Linn. Jeg vet det. Hver gang vi skal ha opptak, så må han være med og snakke. Hva er det? Hva er det? Alright, runde to. Nei! Det var meg og... Nei! Hvem er det nå, da? Nå har de byttet på lag nå. Er det meg? Jeg er i takotrøkken. Yes! Nei! Linn er i takotrøkken. Jeg er i andre. Hvem er det som defender, da? Meg og... Nei, det må være... Det må være... Det er... Enten Andreas eller Bjarne, da. Det er Bjarne. Hvor skal vi igjen? Vi skal følge den røde prikken på kartet. Motsatt vei av rød prikken, Dan. Motsatt vei av rød prikk. Oi, jeg var veldig stupid å kjøre her, i hvert fall. Jeg fordannet deg. Ikke kjør i meg. Sånn. Å, dette her var dumt. Dette er svart 1. Jeg er rett bak de. Hvor er dere svart 2, 3 og 4? Stopper! Ja, aldri fornetter deg igjen! Hva er dette her? Skal du bare innom og sjekke innom min onkels bondegård? Jeg klarer ikke å styre disse bilene, hva har jeg funnet ut? Da! Ah! Linn! Nei! Linn! Du er ikke gammel nok til å ha lappen. Nei, skjøter du på meg bare da? Nei! How rude! Nei, jeg klarte jo, du har jo ikke våpen! Hva kan jeg si da? Paranoid. Åja, jeg kjørte på trikkeskinnet, det var derfor det ristet i bilen. Det burde jo du visst, du kjører på trikkeskinnet hele dagen. Ja, men det var det jeg er så vant med det. Nei, hvis du også lærte kontroll over denne bilen. Nei! Åh, der kastet vi! Nei! Åh! Nei! Åh! Au, Chris! Nei! Jeg kjørte i en lampe. Det er ikke greit at vi ikke tok opp på meg der, altså. Hvordan er det jeg har kledd meg? Må mamma aldri se denne filmen. Hva er du? Er du lettkledd? Ja. Kristoffer, da leder vi. Du og jeg har vunnet 200 kvar. Oh yes. Ok, runde 3. Kan jeg få kjøre takk og trekk nå? Please. Yes! Åh, jeg skal være hunter. Jeg er med takk og trekk. Jeg også er hunter. Heavy shelling, two sides. Kill that hunger. Jeg må ikke følge etter Ragnarok. Nei, vi skal ikke kjøre rett frem nå, Dan. Det er bare å... Alright, Andy, jeg stoler fullt og helt på deg. Han kunne ikke stole på meg, for å si. Nei, det var ikke så veldig smart. Åh, nei, hva er det som skjer? Fy flate, Dan. Nei, Dan!
Live feed fra Dan sin video, så er han feil vei. Det var bra vi snudde. Jo, vær så god. Videoopptak her. Jeg ser en svart bil der bak. Andy, jeg håper at du fikser det for meg. Er det svensk taco-trykk, kjøpere? Ja, ja, ja. Svensk taco er jo... Ekte meksikanske taco! Nei, det er mulig! Så snur jeg med en eneste gang! Oi, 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 he's in trouble! Oi! Altså, vi var ikke nær deg i gang. Vi var ikke nær deg i gang! Hvordan føles det, Petter? Jeg får ikke være med i det hele tatt for at spiller jeg ut. Da sitter Petter og styrer inn i popfiltret. Han styrer inn i popfiltret. Og lener hodet på popfiltret i skam. Se med da, damn! What's up, bro? What's up, man? Straight out of Compton. Hvem er dette? You try me. Nei, det er Bjarne, det sa du vel. Det er ikke Bjarne, var det Bjarne? Ja, stemmer det. Forrige gang jeg spilte på GTA, så han har bare sånn svær pimp. Ja, men det, nå spiller vi jo i sånn klær etter hva game mode. Han får ikke velge. God damn, dette popfiltret, altså. Kan du se mitt popfiltret? Sucks donkey dick. Well, lucky donkey then. Donkey! We are straight to the live from spillkontoret. Lynn is currently dying. Men don't die. Var det noen som stod dem til det? Nei. And you kill it. This is life departing my body. And this is the noises they make. Da gjør vi oss klar for runde nummer to. Batman Bunny is back. Altså, Dan... Asch. Nei! Se meg, du. Se meg, du. Brokeback Mountain. Men skal jeg skifte lag da, eller? Skal vi se... Skal jeg defender sammen med Dan? Runner. Ja, du skal være med Dan. Ja, men kanskje man gjør det sånt. Da er det 3 og 3. Ja, du og Dan. Og så er det meg... Dan? Dan? Vi er klar. Dan? Vi er klar. Kan du svare ja, spørsmålet deg? Dan? Ja. Skal vi gå på campingtur? Ja. Kan noen skifte klær på oss? Vær så snill. Winky, winky. Ah! All of a sudden I turn into an anime character. Yeah! Yes. Nei, nei! Bare et sekund med håpet. Jeg har ikke maske på meg med dere her. Jeg har alle fancy clothinger. Damn, my head is big. Alright, så det er meg, Linn og Bjarne mot Dan. Dan, skal du rønne? Nei, det er Petter skal løpe. Nei, jeg og Dan beskytter Andy. Alright. The black... Ja! Det var ikke helt... Hva kaller du det? Jeg vet ikke hvordan skal det. Knight Riders. Alright, ok. I got this! Initiate! Breaking the gig! What the heck? Det er så dårlig på kommunikasjon at det er jo helt forferdelig. White car power! Åh, damn you! Hold off, Lynn! Åh, Dan, jeg hadde jo ordnet dette! Jeg og Bjarne er på. Dan bare, jeg tar ikke opp, så det er bare... Dan, tinky winky! Jeg kommer, Andy! Hvem er som blir firetrucket? Oi, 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 oi! Nei! Jeg bommet! Det var en nice save, må jeg si. Da fikk jeg kan melde om at Bjarne fikk seg en fin, fin flyvetur. Ja, lur det, Andy! Skru av blålyset, da er det ingen slettet til det. Alright, nei, da kom du skru på igjen! Wow! Oi, sorry, sorry. Wow! Mål over filmen! No! I lost my speed! Er du på anledning? Er du på anledning? Ja! Ja. Er du konsentrert? Ja! Ja! Leave Britney alone! Leave Britney alone! Ok, Bjarne og Linn er på. Shit. Var det din? Hvem som kjører her? Det er Andy. Shit, han er god! Nei! Jeg legger meg i slipstreamen din. Så kommer vi fortere fram. Ut der. Altså, du fikk meg ut! Nei, bare kjør rett forbi! Drit i deg! Wey! Ja, og Bjørn er på han. Åh, shit. Neida. Shit. Bjørn ain't got nothing. Ah! Oh no! Var det deg, Bjørn? Ja. Men jeg har blitt han selv, da. Ja, dette her var smart av deg, hæ? Det fikk deg vekk, da.
Åh, oh, der er det opp på rekkverket! Ja! No, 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 this is the end. This has to be the end. There should no chunks in verden. Oh. No! Bestill en brann, vi får slukke en den brann. Damn it. Bra jobba, Andy. High five hvis du har hørt meg. High five. Men jeg vil si den beste take-outen jeg ble tatt, det var fra mitt eget lag med Kristoffer, så jeg rammet meg opp baken på brannbilen. Det er ganske mye som skjer innen de på samme lag, altså. Oh, a difference. A day make. Hva ja, i huleste for en maske er det jeg har? Jeg har på sånn babyfest. Ja, men hva babyfest er det? Det ligger deg, Kristoffer. Ja, jeg vet, det er grusomt. Og så er det Bjarnemann. Oi, er det Bjarne i brannbilen? Nei, jeg er brannbilen. Er du brannbilen? Ja. Og er det du som brannbilen? Så får du en chance to put your money where your mouth is. Ja da, Bjarne er med oss. Put your money where your mouth is in the money. Og at det var så vanskelig å tippe. Nei, nå er det begynt å... Er det bil? Er det car wash? Nei, nei, oi, shit. Oi! Oi! Hva skjer? Her skal vi inn. Dan, jeg har en litt trist nyhet. Okay. Det er ingen tvil om at det er Kristoffer som er verdens beste... Nei! ...i å kjøre bil på GTA. Så det er spørsmålet der går. Ah, nei, de sprutter vann på oss! How dare you! Ah, det ble glatt og vått på meg! Jeg vet ikke, jeg er glad jeg ikke tar opp. Skal ikke brukes på den måten. Åh, Andreas heter det. Wow, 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 Ragnar. Kjente du den, Paul Petter? Nei, Petter Petter! Det er jo ikke mitt lag, du. Paul Petter. Paul Petter. Paul Petter. Paul Petter. Bit deg i deg. Kom igjen! Kom igjen, Bjarne. Bite it off. Var det noen som fløy for langt i hvert fall? Det var ikke meg. It wasn't me. Det er ganske vanskelig å styre på denne spillet, synes jeg. Neida, det er bare vannsak. Nei, nei, nei! Legg deg rett bak meg da, rett bak meg da, så får du stille. Det er jo kaos der bak. Opps! Det er jo rene kaos der bak. Ja, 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 ja. Skal jeg sette på blålysten da? Om jeg visste hvordan jeg satt dem på? Der var. Lille dripper. Shit, han har fått god fart nå. Ja, vi skal nå en brann her fremme. Kjør jeg det! Jeg klarer ikke å ta han igjen, nei! Spill vann på han, Chris! Spill vann på han! Det skjer så mye vekk, kjære deg. Åh, Lynn! Likker du det? Da er vi tre stykker. Da er det oss tre, og så er det begge de to bak oss. Bjarne! Hva gjør du? Åh, nå er jeg konsentrert, jeg. Kristoffer, hold him down, altså. Nå, det er umulig! Umulig! Åh, her kommer de fra hver sin side. Ja, jeg vet det, jeg vet det. Vi får jo støtte fra sidene. Nei, å oh, nei, å oh, nei, å oh, nei. Oi! Nei, det var feil. Det er ikke faktisk hjelp. Å bli rettet opp. Oi, shit, de er på da. Ja, du gutta, jeg vil ikke ha lån, ok? Det er helt greit. Boom! Oi, oi, stoppet! Ja! Nei! Stoppet du? Nei, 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 baby goes bye-bye. Traff den stolpen pretty hard, ass. Ah, yes. Det var ganske kult. Det var godt jobbet, det da. That was pretty cool. Da vil jeg kjøre bra bil. Tenk for å være med nå. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jeg var så god til å kjøre takotrykk. Said no one ever. Det er vi som skal hente, da. Så du var god til å kjøre gaffeltrøkk? Takotrøkk. Takotrøkk var ikke en gaffeltrøkk. Altså, jeg heter den norske Edvand. Ja! Yes! Enten... Nei. Åh, oh, det er Dan! Shit! Det er Dan! Skal vi bare stoppe runden her, eller? Nei. The dark knights are inbound. Keep back! Breaking the law, breaking the law! Attackers, you are on this team with Mrs. Maximo and Pastor Ragnarok. Så det høyre er fremme. We have boogies inbound. Skal vi stoppe de i krysset, eller? Se på de der prøver å se reisteren. Hva er det? Hva er det du prøver deg med? Keep away! No! Stopp nå deg, Chris. Nei. Stopp det meg. You put a dent in my car, sir. Ja, du er siste mamma, og du svarte. What's up, Don? What's up? What's up, Don? I'm just chilling out here in the terrain. Nei! Å, nydelig. Rygg, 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 rygg! Må du fart nok? Ja! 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 Ja!
Dan? Get boom, boy. Dan, ikke bli brandmann. Om alle er kjent med at du holder et YouTube. Er dette en vanlig hverdag for en brandmann? Ja, det er faktisk det. Sånn der, slukk brand eller dø selv. Ja, men det er så mye hylling om at det er så mye trafikk og sånt for en brandbiler. Ja. Ja, tror ikke det er akkurat sånn at seks sportspillere bare... Bra Dan. GG. Takk. Beklager takk. Alle sammen for Linn sin hosting. Jeg prøver å snu meg vekk fra mikrofonen da. Ja. Så du kan også dempe mikrofonen min når du redigerer. Linn, det er fire mikrofoner her i samme rommet. Så det er, uansett hvor du snur deg, så er du litt i trøbbel. Hvem er i brandbil da? Jeg er i brandbil. Er du i brandbil? Kristoffer, en igjen? Ja, nå skal vi ta seieren hjem. Back in the law, back in the law. Working at the car wash, yeah. Excuse me. Er det her? Nei, høyre. Hva er det dere roter med, Linn? Ok, nå kommer de her fremme. Ja, jeg er i hvert fall ikke defender. Mine forsvarsspillere er i hvert fall ute av spill. Flott! Water! Water has never been trouble for me. Kjenner jeg blir litt stillere. Nei, kontakt meg! Dan! Hæ? Du spant meg rundt! Nei, må gjøre det. Har ikke du spilt Rocket League med Dan da? Jo, jeg burde jo visst det. Sorry, Andy. Team Dan er den verste fiende. Hei! Ha det, Linn! I'll see you soon. Hold in your Dan! Ikke noe, nei, don't swirl! Rykker meg av veiene. Svendt, bare svart. Au! Right. Ah! Da. Haha, jeg har automatisk vinnesysker, Kristoffer, jeg bryr meg ikke! Så. Det var den som tok seg selv ut. Thank you. Er det noe å punta frem med seg selv? Nei, aldri. Jo da, her. Nei. Rett her. Nei. Shit. Damn it! You're too slow for me, boy. Ja, tydelig, det. Nei, kom igjen, jeg må få heng. Åh, Linn, det er så nye synet til både Bjarne og Linn bare ligger der bak og bare passer på meg. Og husk det at når dere ligger bak, så skal dere komme tett nok så får dere stipstream, og da går det uendelig fortere. Jeg har englevakt. Ikke noe lenger. Åh, the devils are coming. Yes, they're gone now. The devils are coming. Nei, stomme bil. Sørenne, da kommer vi med. Åh, Petter. Hvordan går det, Chris? Ikke la de få deg. You got nothing on me. You got nothing on me. Han er jo en fisebil i forhold. Så kommer Dan opp her og prøver å legge en vise muskler. Åh! Svær, altså. Det er mye momentum i den der dumme brandbilen. Hva er det du prøver på, Dan? Få den neste bilen! Oi, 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 oi! We eat tonight! We eat fire truck tonight! Wee! Nei! Nei! Ja da! Fikk du deg? Sør jeg! Jeg tenkte ikke bare... Hvor langt tar du igjen? Hvor langt tar du igjen? Ja. Til mål? Til du var fremme? Jeg har litt stygg igjen. Alright! Dan igjen? Ja. Nei, forbaske! Jeg mener, yeah! Skal vi ta den krysset? Og så bare pakke den inn, og så bare sende den ut på det landet. Ja. That's how we roll. Vi tar deg, og så bare pakker vi deg inn. Ja, gi meg litt. Og så ut i skogen med deg. Vi skal guide deg ut i skogen som en sånn eskorte. Ikke sånn eskorte. Thank you! Det er mitt, ass. Jeg klarte ikke å redde den inn igjen, for å si det sånn. Jeg begynner å lure på om det trikset ikke fungerer så bra. Stop this. Not like this, no. Hei, Chris! Hvem er det som er der fremme? Er du ute og kjører i skauren? Skal vi se... Åh, det er litt! Yes! Det funker sykt bra. Chris, er du som er fremst? Jeg er fremst. Jeg er rett bak deg. Jeg lukter Dan sin lukt. Redd, du kjører deg, Petter! Nei, kom! Det er lukten av frykt. Det er ikke meg, Linn. Jeg er helt mutt og slett. Der parkerte jeg meg selv mellom to palmer. Ok, jeg kan kjøre her. Det går bra. Jeg hadde lyst til å kjøre her uansett. Kom igjen, da. Au, sånn, au, au. Sånn, ja. Akkurat som planen. Ja. Yes, give me speed! Go away! No!
No. Not like this. Okay, Linn, er vi på den? Ja, jeg er på den. Okay, jeg kommer inn fra andre siden. Direkt, okay. Nei, det gjorde jeg ikke. Kommer den! Come faster! No! Der. No! Ja! No! Jeg kom lenger enn i sted! Vi var derfra! Nei! Ja! Sweet! Bag him and tag him, boys! Bag him and tag him. Wow. Dan, ja. You're out. Third strike. Du, det var veldig, veldig kjekt. Om igjen! One more. Jeg hører alle fansene rope. Om igjen! Tusen hjertelig takk for at dere så på alle sammen. Hvis dere likte dette, så sleng igjen en lik da. Og vis oss at dere liker dette, så skal vi gjøre dette igjen. Kommenter! Kommentar. Og takk til Bjarne og Andrea som hjalp oss. Så snakkes vi med en annen gang. Ha det bra!